Hva om vi hadde et vindu inn til hjernen, som lot oss se hva som foregår der inne, mens vi utfører all verdens aktiviteter som er naturlig for oss? Møt Mini 2P. Mini 2P er en liten hjerneutforsker. Utviklet ved Kavleinstituttet i Trondheim, som lar oss oppdage helt nye sider av den levende hjernen i aksjon. Og her ser du musa Leif Eriksson med vinduet på hodet, og her ser du han med Mini 2P på hodet. Inne i hjernen til musa Leif Eriksson ser vi noen hjerneceller lyse opp. Straks etterpå lyser det fra andre celler. Det som får cellene til å blinke som fyrverkeri, er et fluoriserende stoff utviklet av glassmaneter. Hver gang en celle snakker, så blir den selvlysende, og slik kan forskerne se akkurat hvilke celler som deltar inn i samtalen til ulike tider, samtidig som de kan følge hvordan endringer i hjerneaktiviteten påvirker hva for noe smart musa finner på ut i den ytre verden. Forskere kan også fargemerke hjerneceller etter hvilke oppgaver de utfører. Og på den måten får forskerne god oversikt over hvilke type hjerneceller som må samhandle for å skape ulike kognitive evner. For at Mini 2P skal kunne følge musa gjennom alle slags aktiviteter, må den være ekstremt stabil. Mini 2P kan følge de nøyaktig samme hjernecellene i over en måned, og den bevarer fokus selv om musa tar del i relativt heftige aktiviteter. Mini 2P kan filme tusenvis av hjerneceller på en gang. Ved hjelp av en slags lappeteppeteknikk kan den kartlegge større landskap i hjernen, som her på 10 000 hjerneceller. Den kan også filme i dybden, sånn at den filmer hele 3D-volum av hjernevev. Mini 2P kan utforske ulike områder og mentale hjernefunksjoner over hele hjernebarken. Forskere har testet Mini 2P i flere områder av hjernen, blant annet i stedsansen, i minnesentralen og i synsansen. Alt sammen mens musa beveger seg helt fritt og utøver sin naturlige adferd. Før Mini 2P var det her ikke mulig. Så la oss teste Mini 2P mot de nærmeste teknologiene vi har i dag. Dette er en benketopp 2-foton mikroskop. Den veier et halvt tonn og opptar nesten hele rommet det står i. Benketopp-mikroskopet begrenser både dyrets bevegelse og dyrets tilgang til virkeligheten. Det er lite som minner om naturlig adferd for en mus. Til forskjell så veier Mini 2P 2,5 gram, og lar musa bevege seg akkurat like fritt, hurtig og akrobatisk som den gjør uten en Mini 2P på hodet. Den andre teknologien er en enfoto-miniskop. Her ser enfoto-miniskopet inn i det hjerneområdet hvor stedsansen ligger, samtidig som musa navigerer. Og her ser du hva Mini 2P ser fra akkurat samme hjerneområde i akkurat samme mus, bare noen minutter senere. Hallo hjerneceller! Vi mener at oppfinnelsen av Mini 2P er en game changer, og derfor vil vi dele den fritt med hele verdens hjerneforskningslabber. Mini 2P har åpen kildekode og er tilgjengelig fra Kavleinstituttet for systemnevrovitenskap ved NTNU i Trondheim. Bli bedre kjent med hjerneutforskeren Mini 2P her.